Guys, how you doing? Huh? Thank you.
barns skole. Velkommen, Gudmund. Han har akkurat kommet med en bok om Nordahl Grieg, som han skal snakke senere I dag om her på Alta videregående, og som han har presentert på Alta bibliotek, og skal reise litt I Finnmark og presentere. Men Gudmund har mange engasjement. Han vel også kjent som skiløper, og jeg vet at han skal treffe noen idrettselever senere I dag. Men akkurat nå det foredraget som handler om olje og klima. Han har kalt foredraget sitt «Enn om vi lar oljen ligge, vil det gagne klima på kloden?» Vi gir ordet til Gudmund Kjeller. Tusen takk. Det kjekt å komme hit. Jeg har jobbet noen år I videregående skole, så det kan risikere at den gamle læreren I meg dukker opp og sier «hysj». Men I alle fall så langt så virker det som en lydhør forsamling. Det kjekt å være I Alta igjen. Jeg var her som da jeg gikk på andre trinn på videregående, så var jeg I Alta og gikk et skirenn. Og da husker jeg at jeg faktisk vann en 30 kilometer her med ett sekund på Kristi Sørgård, som var for Kirkenes og var liksom skikkelig finmarking. Så det fint å være tilbake til snøen her. Men vi skal bevege oss fra det hvite til det helt svarte. Selv om disse tingene for meg da henger sammen når jeg nå skal snakke om olje. Og det der spørsmålet, enn om vi let olje ligge, ville det gagne klimaet? Altså ville det ha noen betydning for det klimaet vi kjent med, som en del av oss villige til å ta vare på? Det ikke bare en sånn tanke... Et eksperiment fra min side. Dette Dagens Næringsliv som jeg nå leser litt I. Jeg ikke noen aksjespekulant. Men de skriver en del om energistoff. Og en av de debattene som har gått I forrige veke, det basert på en ny rapport fra et viktig energibyrå som heter IEA. Så da dukker den problemstillingen opp, og her står det «Måla olje ligger I bakken». Det I alle fall en tolking av hva de legger frem av tall på hvor mye energi vi bruker og hva det har å si for utslipp av CO2 og for en mulig endret klima. Så vi midt inne I en viktig politisk debatt, I alle fall I Norge, men som nok tvinger seg frem mer og mer. Det går litt I rykk og napp, så jeg skal komme til den debatten internasjonalt, også I Norge. Men vi midt I noe som til og med Jens Stoltenberg har måttet svare på. Må vi la en del av olja ligge I bakken under havet da, for å ta vare på det klimaet vi kjenner. Jeg for min del skal altså basere dette en del på en bok jeg kom med I lag med meg som heter Unni Berge. Unni Berge jobber nå I politikken. Hun rådgiver for han som utviklingsminister. Heikki Holmås, så hun nok litt mer sånn politisk tydelig I SV. Jeg vet ikke helt hva jeg skal stemme på neste gang. Så jeg har vært litt mer søkende I det arbeidet. Feber, som dere kanskje skjønner meg I gang, handler om har kloden feber, men har et underlag av den feber som har vært I rykk og napp, ettersom man har funnet olje, og kanskje ikke funnet olje I norsk Nordsjø. Og lenger nord. Men jeg skal knytte dette an til det jeg har kalt en triologi, veldig raskt, i mitt forfatterskap. Men det det handler om I den boka, og det dette foredraget handler om, det det som på fint heter et paradoks, eller et tankekors, det at på den ene siden så vi et oljeeksporterende land. Ikke det. Største. Vi vel nå på en 8.-9. Plass blant de landene som eksporterer petroleum, altså totalt da. Og en 15. Plass totalt av de landene som drar opp olje fra bakken. En del land bruker jo mest olje selv, sånn som I Kina. Men på 1990-tallet var vi på pallen blant de landene som eksporterte olje. Vi vel enda høyt oppe blant de 10
av de som eksporterer gass. På den andre siden så har vi lenge tenkt at vi skal være det som så fint heter et foregangsland på det som har vært en stund miljø, men også etter hvert klima. De to tingene håper jeg vi kan snakke litt om. Det er ikke sikkert miljø og klima henger helt tett ihop. På den ene siden altså viser vei for været til et bedre miljø for kloden. På den andre siden så selger vi svært mye olje og gass. Og de to tingene henger ikke helt ihop, for det er nettopp forbruk av olje, gass og kål som er den største problematikken for det klimaet vi kjenner. Så der er det en pussig kobling, et paradoks ved Norge. Så det jeg har prøvd på i den boka er å skrive Norges historie inn i den globale rammen. Og så har jeg da sluttført, når jeg begynte på for lenge siden, så skrev jeg lenge, 7 år siden, så skrev jeg en bok dels om broren min. Jeg sluttet ganske tidlig på ski, han gikk veldig lenge på ski. Jeg lurte en del på hva det var som drev han. Og så skrev jeg denne boka, men den skulle også handle om det underlaget han var så veldig glad i, snøen. Skisporet. Og så drog jeg inn den tematikken, ikke bare at han er av den siste generasjonen som liker å gå lange renn og gå lange renn alene, men den siste generasjonen som er trygge på at vinteren kommer snø. Så det var den første i en trilogi, da, kunne en si, den siste langrenneren. Og så var det et bilde der som har hengt ved meg, og som har vært litt morsomt å trekke fram. Fordi den boka handler en del om de gamle femmila i Holmenkollen, da det gikk to lange runder inn der i Nordmarka. Og her ser det min bror da som nummer to halvvegs i den femmila. Dette er i 1991. Det som er litt morsomt, for meg i hvert fall, det er den plakaten det ser på tribunen. Klarer det å ane hva som står der? Vi har fred, ja. Sånn la seg gå det først. Vi har fred. Vi har fred. Og så, da måtte jeg finne ut hva resten var. Og over det så står det araberne har Saddam. Vi har fred. Og så tenkte jeg, hæ? Er det noen som lager en plakat der de... Dette var under første golfkrigen. Er det noen som lager en plakat om at araberne de har Saddam, og derfor blir det krig og uro i den persiske gulfen, mens vi har fred her, som skryter på en måte av fredsnasjon Norge. Er liksom det der bildet av fredsnasjonen er så viktig at den tar det med seg på et skirenn? Nei, det kan ikke være sånn. Er vi så opptatt av oss selv som foregangsland for fred og frihet og miljø og alle fine ting, at det må være med på et skirenn? Så kommer til, nei, hallo, fred. Fred Børre Lundberg. Så etter disse her skiløperne har gått 5 miler, så skal det være kombinert igjen. Og Fred Børre Bardufossingen, og han har vel egentlig flyttet til Oslo, han også. Mannen til Marit Bjørgen, vel? Hvis jeg har forstått det rett. Det er han det handler om. Men det ligger likevel noe under der, sant? Der ute i den store væra, der er det uro. Her hjemme har vi det fredelig og godt. Og dette momentet har vært brukt også i samband med oljesalet. At her kan en investere, og her kan en hente olje opp trygt. Sånn har vi tenkt om vår olje, at vår olje er fredeligere, renere, uskyldigere. Og sånn sett så har den gått inn i den tematikken vi skal komme til. Så fulgte jeg et spor videre i den... Trilogien. Trilogi betyr tre bøker om et tema, da, eller det henger på en annen i en historie. Jeg hadde lyst å ta den klimaproblematikken hjem, da, for den er jo global, og den handler jo om svære ting av økende hav, av stormer, av flyktninger, av tørke. Og en del av de problemene kan høres fjerne ut sånn i hverdagen. Her har en gått inn på Facebook-siden, og en ser også hva en har i timene, og en har de elevene en skal møte, og en har den kjæresten en håper å få i tale. Og de der tingene på andre siden av kloden, det er noe der. Men vi har jo vår hverdag. Og henger disse tingene såpass nært ihop klimaet og hverdagen at det bryr oss.
Jeg prøvde i hvert fall å ta det såpass ned at jeg ville la klimaendringene handle om årstidene. Hvis nå vinteren er uten snø, også i Alta, hvis nå jula bare er brun og svart og mørk, kan det være et moment som gjør at vi bryr oss mer, at vi gjør de tingene som er nødvendige. Sånn tenkte jeg i den boka. At vi trenger fire årstider, og at det er en del av det norske som vi ikke kan gå glipp av. Sånn henger dette ihop med de store klimaendringene. Dette er jo det naturvitenskapelige nesten vanskelige over klimatematikken. At kloden blir varmere. Det er enkelt fortalt utviklingen frem til 2010. Og tendensen er fortsatt slik. Det røde er her det nordlige, og det blå er den sørlige. Disse tingene er ikke nødvendigvis helt tett på hverandre. Men tendensen er en varmere klode. Og slik det ser an nå, så styrer vi mot en klode som er nesten 4 grader varmere fra før den industrielle revolusjonen i år 2100, altså om 90 år da. Og det er dette perspektivet som blir dratt fram i den siste rapporten, at vi styrer mot en klode som er mye varmere enn hva forskerne anbefaler hvis vi vil ha det noenlunde stabilt. Og dette kjenner det jo fra både avisen og fra undervisningen, at konsekvensen av en så varmere klode, det er enkelt sagt å forsterke de mønstrene en kjenner av i dag. I områder med mye nedbør blir det mer, i områder med lite nedbør blir det mindre. Og det har en konsekvens for matsikkerheten. Det er en konsekvens i forhold til storm, som i New York nå nylig. Og sakte og sikkert en konsekvens i forhold til hav. For en del land er dette enklere å takle. New York kan takle dette enklere enn for eksempel Bangladesh kan med dagens økonomi. Og bryggen i Bergen kan takle det enda enklere enn området i for eksempel Pakistan. Dette er bakgrunnen. Så er det da den vanskelige knuten. Hvordan skal vi som på den ene siden er blitt søkkrike på olje være med og vise veg for et stabilt klima? Hvordan er vi med å bidra til redusert utslipp av CO2, enkelt sagt? Og det var der den boka, den begynte der, men i det arbeidet så må jeg få legge til at bildet handler ikke bare om noe som er vanskelig og svart. Det er noe veldig magisk med oljehistorien når den ser den i det lange perspektivet. Og helt så konkret som passer litt på tida. Helt konkret, da jeg tok flyet i går, så handlet det veldig kort om de der 2 timene fra Oslo og over skyene og ned på flyplassen på Alta. Men så handler det også om et tidsspenn tilbake, og da snakker vi om mer enn 100 millioner år tilbake. For den flybensinen, det er egentlig alger. Og de algene, de tok på en måte med seg sollyset ned i havet ettersom de sank og la seg på havbotten. Og enkelt fortalt så legger det seg da kritt oppå her, og slam, og hundrer av år og millioner år oppå. Og så er det på en måte sollyset likevel som ligger langt under havbotten, som de borrer seg ned til, og som blir hentet opp igjen som den svarte olja. I den svarte olja ligger egentlig det sollyset. Og så svirer jeg det opp på 1, 2, 3, eller flyet mitt da. Og så er jeg hit på et blunk. Jeg har brent opp på en måte så mange millioner år i 1, 2, 3, de algene som var den tiden dinosaurene levde. Og det er fortida, men så er det framtida, for det er konsekvensen av de brente bensindråpene er en hel del kilo CO2, og de skal være i atmosfæren i alle fall i noen 100 år. På et eller annet tidspunkt så forsvinner en del av den ned i jordsmonnet, djupt i havet. Så det er både en veldig fortid og en hel framtid i den vesle flyturen. Det er noe underjordisk, skriver jeg, og det er noe magisk ved dette. Algene og sollyset, fortid og framtid, dinosaurene og en framtid vi ikke helt vet.
Men derfor så nøler jeg veldig til å kalle de siste 40 åra et eventyr. For den boka kom i 2009, og da var det 40 år siden det første store oljefunnet på Ekofisk sør-vest i Nordsjøen. Og den bærende måten å fortelle den historien de 40 åra på, det er at dette har vært et eventyr. Men det ligger en del føringer i den måten å tenke på som jeg var opptatt av i boka. Og føringer eller myter, noe som på en måte styrer tanken. En av dem som virker litt uskyldig, det er at dette store første funnet, Ekofisk, det heter seg i den vanlige eventyrfortellingen om norsk olje, at det ble funnet vesle julaften 1969. Det ble det ikke. Det ble først konstatert på høsten, september. Men hvorfor så sent mot jul? Jo, fordi det passer så fint å tenke om olje som en gave til hele folket. Og så er det noe i forlenging av det, at er det noen som ikke pakker opp noe før jul? Hvis det nå ligger store pakker utenfor Svalbard, utenfor Jan Mayen, lenger nord i Barentshavet, hvis de også er pakker, hvem ville være så tåpelig eller så bortskjemt at han eller hun ikke pakker dem opp? Der ligger det en viss tanke. Dette er ikke den viktigste forestillingen, men den ligger der i denne eventyrhistorien. Denne er viktigere for dere kan å kjenne til. For i vår fortelling om at vi fant olje, og i fortellingen om oss selv, så heter det at vi var fattige før olja. Det heter seg at i 1910-1911 så var vi et fattig folk i Europa. Men det var vi ikke. Vi var på høgde med andre nordiske land. For dette er litt viktig. Kan vi klare oss uten olja? Kan vi ha befolkning i Alta? Kan vi være såpass rike som vi er? Kan vi ha det bra? Kan vi ha sykehus og veier og så videre uten olja? Ja, se nå til Sverige, se til Danmark, se til Finland. Det er mulige paralleller som forteller at sånn kunne vi hatt det, også uten olja. Vi må i alle fall ikke tro at vi var fattige og ble redde av olja. Det er en del av den eventyrhistorien. Så en tredje forestilling som er viktig, og som en del av dere vil kjenne igjen og bli enda bedre kjent med i den grad de studerer, sosialøkonomi. For hvordan skal en tenke om olje som ligger langt under havet? Er det energi? Er det mulighet for plast? Er det mulighet for smurning? Er det mulighet for nye matformer på sikt? Er det mulighet for medisiner der? Eller er det vi har under Nordsjøen og under Barentshavet og under Norskehavet, er det egentlig kroner og øre? Har vi på en måte en stor pengebinge der som vi kan ta opp når vi vil? Her har vi en viktig mann i Jens Stoltenberg. Og dette er Jens Stoltenberg som myk mann. Men før han var myk mann og vasket hjemme, så var han sosialøkonom. Og noe av det viktige arbeidet til Jens Stoltenberg som sosialøkonom, det var å virkelig banke inn ett perspektiv på olja. Olja er egentlig en lagerbeholdning av penger. Den er under havet, men ligger de pengene trygt der? Jens Stoltenberg var en av de som først fikk veldig fram at nei, vet du hva? Det er ikke sikkert at den beholdningen står seg. Tenk om det kommer nye energiformer. Tenk om elbilen tar over på 1, 2, 3. Da er jo ikke den lagerbeholdningen vår verdt noe som helst. Da har vi jo dritig på draget, enkelt sagt. Nå skriver han ikke det sånn i si oppgave, men som student på Universitetet i Oslo, så får Jens Stoltenberg fram en ting. Vi må få opp olja fort. Vi må få den beholdningen over i aksjer og i verdipapir. Der er pengene tryggere, eller så brenner vi inne med en pakke som vi ikke får opp. Forstår du meg? Dette har vært hele, hva skal jeg si, grunnlaget for det som nå er blitt oljefondet. Og som Jens Stoltenberg på en måte er veldig stolt av, og som på en måte vi kan være fornøyde med, for det betyr at vi har spart og ikke brukt opp alt på en gang. Det ligger noe sånn ansvarlig i det.
Men er det sikkert at pengene er tryggest der? Det er det ene. Det andre er, hva med å svi opp alt dette så fort? Det som på en måte glipper litt i måten å tenke om pengene som en formue der nede, er jo dette med CO2. Som ikke var så sterkt for sosialøkonomen Jens Stoltenberg, men som han vet godt om siden. Kan en bare se bort fra den siden av olje som er utslipp av CO2? Og det er litt pussig, fordi Jens Stoltenberg sitt perspektiv er at vi har en stor risiko ved å ha olje på bånd under havet. Men det er jo det motsatte perspektivet også, at vi har en stor risiko i et endret klima. 4 grader varmere på så kort tid er en stor risiko som vi ikke helt vet. Hva med maten på kloden? Får vi det brødet vi trenger? I alle fall, det som er viktig er at med dette perspektivet, et perspektiv på hvordan olja skal oppfattes, så blir utvinningstakten høy. Og i boka mi så er 1989, jeg har prøvd å forstå og bli litt klokere på selv gjennom den historien, og 1989 er et veldig pussig tidspunkt, da på en måte skiller Norge lag. For da sier politikerne at vi skal bli foregangsland når det gjelder reduksjon og stabilisering av CO2. På den andre siden så blir det tatt vekk det som var begrensninger på oljeutvinninger. Så i 1989, da var jeg 19. Hvor gamle var det? I 1989 så blir det der på den ene siden tatt vekk tak på utvinninger. Og på samme tid blir det sagt at vi skal være foregangsland i klimapolitikken. Og helt konkret så sier politikerne på Stortinget at vi skal stabilisere utvinninger, eller utslipper i løpet av 11 år fra 1989 til 2000. Resultatet er jo at fordi oljeutvinninger gikk så raskt før seg på hele 90-tallet, så steg CO2-utslippet raskt på de 11 årene i stedet før det ble stabilisert. Og i oljesektoren så steg de drastisk med 60%. På en tid en sa de skulle først stabiliseres og helst bli redusert. Så det er på en måte fasiten av norsk oljepolitikk og norsk oljehistorie. Og så var den boka skrevet inn mot valget i 2009, og da ble spørsmålet konkret. Hva med mulige olje- og gassressurser utenfor Lofoten og Vesterålen? Bør de ligge? Eller kan vi pakke opp den pakka også? Og så tenkte jeg at hun, Unni Berge, som skrev i boken lag med meg, hun hadde mye mer lyst til å si, ja, klart vi skal det. Den skal alltid ligge, den skal aldri utvinnes. Av mange grunner. Men hvis vi ser på klimatematikken, så er den så stor og global. At om vi lot mulig olje- og gassformue utenfor for Lofoten ligger, så vil ikke det bety noe, for dette er globalt da. Men hvis vi var flere om det, så var jeg med på tanken. Så i boka så foreslo jeg, ja, hvis det er mulig å slå en ring rundt Arktis, så å si, der både Russland og Kanada og USA og Grønland, skråstrek Danmark, er med, så gir jo sånne ting mer mening. Men å ensidig være den som lar det ligge, skal vi være foregangsland på den måten? Og så tenkte jeg, og det har jo helt sikkert reist litt i andre land. Og for en del land så står vi frem som et veldig rikt land. Og vil ikke det fort være sånn da at, ja ja, Norge lar olje ligge, men de er jo søkkerike. Det betyr vel ingenting. Så den ideen om å være foregangsland, den ser kanskje ikke sammenleis ut i andre land som vi av og til tenker her. Men det var noen grunner til å være forsiktig, mente jeg, og jeg mener fortsatt, knyttet til fisk. Og kanskje enda viktigere, som vi skal komme til med økonomien. Og et tredje moment. Vi vet ikke hva vi faktisk får ut av olje og gassen. Det kan hende at det har mer bruk for den om 30 år enn vi har i dag. Det kan også hende at den oppdager
nye måter å bruke olje og gass på. Eller at olje og gass blir spesielt verdifullt for visse typer transport, visse typer industri. Derfor er det god grunn til å spare den pakka, mente jeg da. Så den gangen pleide jeg å si at olje nord er et pakke det er verdt å spare. Litt sånn som en kan tenke om Lego. Lego 4 pluss og Lego 8 pluss. Dette var altså 2009. Hva så med 2012? På de tre årene, hva har skjedd? Og nå tror jeg det kommer ramlende alt på en gang, men det takler det. Det første det ser her, for det som har skjedd så å si i vårt land, det er jo gjort et nytt stort funn i Nordsjøen, det som blir kalt Sverdrup-funnet. Og som på en eller annen måte har gjort en sånn forestilling om, nei, men nå kan vi jo ha oljealderen lenge, nå haster det ikke med å finne de andre energiformene. Det som også har skjedd er at det arbeidet med den såkalte månelandingen, som var å kunne putte gassen, karbondioksid, tilbake i jorda, og har blitt utsatt en del. Så klima er ikke på samme måten helt fremme i pannelappen hos politikerne, uten at det er helt vekk. Det som har skjedd i USA på de tre årene er en energirevolusjon. Fordi en har brukt helt nye måter å tvinge opp gass fra det som heter skifer. Både olje og gass. Som gjør at USA etter hvert nå blir selvforsynt med olje og gass. Og innan 10 år kommer USA til å selge olje, i stedet for at USA kjøper olje fra Saddam. Det perspektivet, sant, at USA gikk inn i Irak på grunn av olje, det kan faktisk ikke akkurat bli snudd på hovedet, men USA er i ferd med å bli selvforsynt. Det er noe helt uventet på de tre årene siden jeg skrev boka. Er det bra for klimaet? Kanskje ikke akkurat olje, men gassen er bedre enn kullet. Så på et eller annet vis så klarer USA de målene de har satt seg for CO2. Obama kan holde de lovnadene, men ikke så mye mer enn heller passelige ambisjoner. Kina har på disse tre årene blitt den største utslipperen av CO2. Og bruker mye kull i sin strømproduksjon. De har i hvert fall sagt at de vil forhandle om en global avtale også for sin del. Så det er litt sånn blandet bilde der. Og i Tyskland har det skjedd to viktige ting. De har sagt vi skal slutte med atomkraft. Akkurat for klima er ikke det noe spesielt bra, fordi atomkraft virker ikke inn på klimaet. Det er ikke noe utslipp av klimagasser knyttet til atomkraft. Men på den andre siden så har Tyskland satt i gang en enorm satsing på sol og vind. Det er nesten en revolusjon i deres land. Planen min var å fullføre dette vesle foredraget nå i løpet av et par minutter, og så håper jeg å få en diskusjon eller samtale. Jeg har noen mulige sluttpoeng. Spørsmålet står fortsatt, synes jeg, og det er i hvert fall ikke noe norske politikere har forlatt. Er det noe vi kan gjøre som et lite land med et stort problem som gjelder klima, stabil klima? Og Stoltenberg har ikke satt seg på noe som heter dempe oljeproduksjon, men har satt seg mye på milliarder til regnskog, å bevare regnskog. Det synes jeg er noe vi bør fortsette med. Den mulige nye regjeringen fra Høyre og FRP har sagt at de vil ta vekk en del av den satsingen. Der er det et politisk valg også for dekene, uten at jeg vet helt hva som er det rette partiet. Så er det dette fortsatt månelanding som jeg synes det er verdt at vi bruker penger på. Er det noen måter vi kan tvinge CO2 ned igjen i oljereservoarer på? Det ser vanskelig ut. Det blir kanskje dyrere enn vi hadde håpet, men det er verdt å bruke penger på det. Men kanskje viktigst for det som handler om olja er å gå tilbake i den historien. For det som mangler litt ennå i tanken i det politiske Norge er at olja er kanskje mer enn bare kroner og øre. Olja kan være verdt å ta vare på fordi det er ting der
som vi har mer bruk for, som det har mer bruk for enn de som nå sitter og bestemmer. På den måten kan det være verdt å spare og vente. Ikke akkurat Goliat som en har kommet så langt med. Men personlig, og dette vil jeg gjerne ha diskutert, men jeg synes ikke det er noe poeng at vi skal være foregangsland på den måten at vi er først ute og utvinner og leter ved Svalbard, for eksempel. Eller ved Jan Mayen. Hvis det er mulig å få til en sånn ventepolitikk for Arktis, det nordlige, så mener jeg det kan ha en betydning. Jeg kan kanskje komme tilbake til hvordan. Det var den tiden jeg hadde det satt. Jeg er veldig åpen og spent på reaksjoner eller kommentarer. I mine klasser så er det gjerne en eller to som er kritisk, og det blir jeg ofte glad for de er skjerpet meg. Det er i hvert fall anledning for spørsmål og kommentarer. Hvis jeg ikke hadde vært her på videregående, men skulle møtt på nordnorske eller finmarske politikere, så ville de jo mange ganger sagt, ja, det der med å spare en del olje, det høres jo fint ut, og kanskje Norge kan være med og bidra også gjennom å spare en del av ressursene. Men hvorfor skal akkurat Nord-Norge måtte gjøre den sure jobben? Hvorfor skal vi lide? Det ville politikere fort kunne ha sagt. Og jeg mener ikke bestemt at det er akkurat Finnmark og Troms og Nordland som må lide. Akkurat når det gjelder disse tingene som kan finnes utenfor Lofoten, så handler jo det om risikoen i forhold til fisk. Det er noe der. Men det er noe som er verdt å tenke på. Dette som jeg nevner her, det store funnet Sverdrup, som muligens vil være på topp tre av norske oljefelt. Da det ble funnet i fjor, så sa Helge Lund, sjefen for Statoil, dette feltet vil vi utvinne raskt. Dette må vi få i gang innen 2020. Og hvorfor det? Hvorfor haster det så veldig å få det feltet i gang på 10 år? Og det er kanskje noe av det som blitt enda mer tydelig også for de som les og skrive Dagens Næringsliv, at nå er det så utrolig mange ingeniører som går til oljeindustrien, og nå er lønningene så høye fordi det er så mange de har bruk for, at å utvinne det store feltet raskt gjør det bare enda dyrere. Og færre ingeniører til jernbane og til annen energiutvikling kan hende. I alle fall så kunne vi ha latt den pakka Sverdrup ligge. For min del måtte jeg gjerne utvinne de feltene Goliat som en fann nord for Hammerfest. Og så sparte en Sverdrup. For vi går jo ikke glipp av den olja. Den olja som ligger i Sverdrup-feltet, vet du hvor lenge den har låget der? Algene, de kommer for 100 millioner år siden. Så har det vært en lang prosess å koke under stor trykk de algene, sånn at de ble flytende, tett energi. Men det har altså låget der i mer enn 3 millioner år. Og hvis det har låget olje i Sverdrup-feltet i 3 millioner år, så kan det vel ligge litt til. Hvorfor er det akkurat vi som skal ta den opp? Hvorfor er det ikke dekkans barn? Hvem vet om ikke prisen på olje er bedre da? Kan jo hende, ja. Den er dårligere også. Hæ? Den ene av prisen er dårligere også. Ja, sant? Takk. Og det er der Jens Stoltenberg hele tiden sier, ja, men dette vet du ikke. Det kan jo hende at elbilen da har tatt over. Og hva da? Da har du latt Sverdrup fare da. Men så tenker jeg, ja, men det kan jeg takle. For da har vi jo løst klimaproblematikken. Og den gangen av hele kloden. Hvis det kan hjelpe på noen slags forhandlinger,
Og hvis det også hjelper på vår økonomi nå, så er det ikke, da er det flere fluer i en smekk. Da kan vi vente i hvert fall en stund med Sverdrup. Og dette er kanskje det viktigste å fornemme hva slags makt Statoil sitter med da. Helge Lund og Statoil bestemmer veldig mye for hva vi gjør, og bestemmer sånn sett veldig mye for priserne på lønninger og så videre. Men det er glippet når vi snakker om klimapolitikk. Det kan være den er verdiløs om 100 år, men jeg tenker det vil være en bra slutt på oljeeventyret da. Jeg tenker det. Andre ting? Noen må gjerne spørre, er det håp for kloden? Det er jo ikke sånn at alt går ned om og hjem, men akkurat som du spør, det kan hende vi går glipp av verdier hvis vi sparer dem, så er det en sånn risiko som er på en måte moment i forhold til klima. Hva fremtid får deres barn, og hva slags alderdom får det? Det er det det handler mye om. Er vi sikre på at vi får den maten vi trenger? Hva slags problematikk har vi med flyktninger? Hva slags ansvar har vi for de som bor på andre siden av kloden? Og der er det, stikkordet her er jo risiko. Vi vet ikke, men med 4 grader varmere klode, så er det en utryggere klode. Norge gjør en hel del bra. Spørsmålet er bare, burde vi gjøre noe med olja også? Jeg sa ikke at det er et klart svar på det. Men et svar er i hvert fall at Sverdrup, det store feltet, kan spares på. Det er mitt forslag. I sør, altså. Da er det mer plass til utvinning i nord. Klokka nærmer seg 11. Er det noen flere små eller store spørsmål eller kommentarer? Ja. Hva sa du? Hvorfor ikke utvinne olja og så ja, du tenker da altså få ned igjen karbondioksidet, tenker du på? Ja, for det har jo vært den våte drømmen til også en del av miljøbevegelsen, at vi kan utvinne oljen, og så får vi til rensing, og så pløyer vi karbondioksid ned i de oljefeltene. Det er dette som har vært den såkalte månelandingen. Men det står litt i stampe, og det virker i øyeblikket å bli dyrere enn en hadde håpet. Jeg synes vi skal bruke penger på det, men det er ikke sikkert at det skal gi oss helt trygg nattesøvn for at vi kan pumpe opp all olje nå, da. Det er litt usikrere enn da Jens Stoltenberg selgte det inn i 2008, er det det? Flere ting før det stormer inn i lunsjtid. Nei. Jeg må si takk for tida og oppmerksomheten der, Kans. En del serier. Ser jeg alle igjen med noen av gang? Nei, det er ikke sånn. Nei, men jeg skal i hvert fall snakke om han om. Ja. Vi må si takk til deg, Michelle, for å løfte frem noen problemstillinger som vi tar med oss videre. Takk for det. Husk å få med deg en nordlys gløgg. Er dette olje? Det er gløgg. Det var gløgg. Tusen takk. Den er økologisk. Ja, skal jeg bare få slått av det her. Du må sitte ned da.